Disse bildene ryster Australia. Landet har vært preget av mange og kraftige skogbranner de siste ukene. 6 personer drept, og mange har mistet hjemmene sine. Brannen rammer også dyrelivet hardt. Et sykehus for koalabjørner i region New South Wales anslår at over 300 av den truede koalabjørnen døde. Som et svar på dette har over 19 000 personer samlet inn over $800,000 i støtte til de rammede bjørnene. Også lokalbefolkningen gjør sitt for å redde disse dyra, slik denne damen Tony Doherty gjør her. Hun tok grep da den forbrente koalaen, nå kalt Louis, forsøkte å unnslippe flammekaoset. Hun hentet den ned fra et tre og forsøkte å gi den vann. Og her hyler Louis av smerte da vannet treffer den brannskadde huden. Tony fikk fraktet Louis, oppkalt etter barnebarnet hennes, til sykehuset Port Macquarie. Noen dager senere var hun tilbake for å se ham. Louis kan ha så store skader at han aldri vil kunne leve i det fri igjen. He's got really badly burnt hands and feet. He's got burns under his arms, his nose is burnt. Men Tony Doherty hylles for innsatsen. He's a legend. Just a legend. No other word for it. She certainly is.